Som student eller ansatt på Høgskolen i Østfold har du tilgang til videoinnspillingstjenesten Panopto. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kan spille inn en talking head video, altså bilde av en person, en screencast video der du spiller inn det som skjer på skjermen, eller en kombinasjon av de to. Først går du til denne adressen, hiofcloudpanopto.eu. Da kommer du til denne siden. Der står det innlogging, og du velger Azure og logg på. Så skriver du inn brukernavn, alfakrøllhiof.no, og passordet ditt, og trykker på logg på. Når du utenfor Høgskolen i Østfold, så kan det godt hende at du blir spurt om godkjenne via en bekreftelsestjeneste. Jeg gjør det. Får koden for godkjenning på mobiltelefon og trykker godkjenn. Kort tid etterpå vil jeg nå komme inn i tjenesten Panopto. Og slik ser det ut når du har logget inn. Ja, faktisk ikke helt slikt, for at jeg har en del filmer som du ikke har selvfølgelig. Når du skal begynne å spille inn filmer, så er det første tipset jeg har til deg, det er å gå til den som heter Mine mapper. Og under Mine mapper, der har du mulighet til å opprette nye mapper. Så hvis du trykker her på Legg til mappe, så skal du kanskje lage flere filmer i prosjektet ditt. Og da skriver du inn navnet på prosjektet. Jeg skriver inn Panopto og trykker Enter. Og så klikker jeg meg inn i mappen Panopto, som selvfølgelig er tom. Nå er vi klar til å opprette en film. Jeg har koblet til et videokamera og en mikrofon til min datamaskin. Jeg kan også velge å laste opp en video. La oss se hvordan vi gjør det. Jeg går borte til venstre og trykker på knappen Opprett. Da får vi flere muligheter. Som du ser så kan vi lage mapper, spillister, vi kan bygge sammen økter av videoer, bilder og lyd og så videre. Vi kan sende direkte gjennom webcast. Vi kan laste opp en film som vi har laget i en annen programvare for så å publisere den gjennom Panopto. Vi kan spille inn en video eller screencast i en nettleser uten å installere programvare på vår datamaskin. Personlig så velger jeg å laste ned Panopto-programvaren, for den synes jeg har best funksjonalitet. Den er gratis, og du trykker da her på Panopto, og så blir du spurt om å installere og sier ja. Etter å ha trykket åpne, så får jeg opp dette vinduet som er innspillingsvinduet i Panopto. La meg gjøre dette litt større. Jeg trykker på utvid. Det første jeg skal gjøre nå er å sjekke at jeg er i riktig folder. Jeg er i folderen Panopto, hvis ikke så kan jeg gå her borte og velge en av de andre folderne mine. Og så må jeg gi denne fila et filnavn. Opprinnelig så står det dag og dato. Der må jeg skrive inn hva jeg vil at filmen skal hete. Jeg kaller min for screencast i Panopto. Og så må jeg gå og gjøre noen innstillinger. Det første vi bør titte på, det er lyd. Hvis du ser her, så har jeg et lydutslag. Hvis den er for lav, så kan jeg dra denne prikken oppover. Men som regel skal den skjønne selv hvilken som er det riktige nivået på lydhøyden. Så har du muligheten til å velge kvalitet. Jeg vil alltid anbefale å ta high eller ultra. Jeg er veldig tilhenger av høy kvalitet på selve innspillingen. Og så går du og kan velge forskjellige webkameraer hvis du har flere webkameraer koblet til din datamaskin. Så er det spørsmål, skal den ta opp lyd fra datamaskin? Ja, da må du ta og trykke på denne haken her borte for at den skal ta opp Capture Computer Audio. Så har vi spørsmålstegn. Skal du bare ha talking head-bildet, bare bildet av en person som snakker, eller skal du ha en screencast? I veldig mange sammenhenger så viser jeg screencast når jeg lager video. Og det er det jeg skal vise i denne filmen. Bare vit at hvis du ikke ønsker å ha med screencast, så sjekker du ikke ut noen av de boksene her nede. Men i denne videoen så skal jeg jo spille inn screencast, så da trykker jeg her nede på Capture Second Screen. Jeg har to skjermer på min datamaskin, hvis ikke så vil du ikke få opp dette valget. Og hvis du ønsker å se det bildet, så går du ned her og trykker på Enable Screencasting View, og da er det Word jeg skal bruke som eksempel på opptaket vårt. Jeg gjør meg klar for hva jeg skal vise, og så gjør jeg meg klar for opptak, og da er det Record oppe i venstre hjørne. Denne programvaren har ikke noen nedtelling 3, 2, 1 og så videre,
Så i det øyeblikket du ser her musbilla mi nå, det begynner å komme en klokke som begynner å gå, da vi i opptak. Det alltid lurt å vente et sekund eller to før du begynner å snakke, slik at ikke den første setningen eller første ordet forsvinner. Da trykker jeg på record, så kan du selv se hvor lang tid det tar før jeg kan begynne å spille inn. Trykker jeg på record. I denne videoen skal jeg vise hvordan du setter inn et bilde i Word. Jeg trykker på skillekortet sett inn, og bilder, og stokkbilder, og velger meg et bilde, trykker på det, og trykker sett inn. Nå var jo ikke dette så veldig viktig i forhold til denne filmen, men nå jeg ferdig med opptaket mitt. Jeg kan nå enten trykke på pause for å stoppe opptaket for å så ta opp videre etterpå, eller hvis det ferdig, så trykker jeg på stopp. Hvis jeg ønsker å skrive inn en beskrivelse, hvis det mange videoer, så kan du gjøre det i denne ruta, eventuelt før du trykker på Done. Og det som skjer nå, det at nå lastes denne videoen opp fra datamaskinen din til skytjenesten Panopto, som Høgskolen i Østfold har betalt penger for å bruke på vegne av deg. Etter litt tid kan du nå velge mellom Resume og fortsette opptaket, dele det, redigere det eller å se på det. Jeg velger å editere det akkurat nå, så jeg trykker på Edit. Da kommer jeg inn i dette vinduet, og dette vinduet på en måte et videoredigeringsvindu. Og jeg skal gjøre det litt større ved å trykke på denne knappen. Spesielt viktig hvis man har større videoer som lange, og da kan det også være greit å gå inn på dette zoom-verktøyet her borte på å zoome inn og ut. Men min så kort, så det blir ikke en utfordring. Kort fortalt så det sånn at det som blir grått på skjermen, det forsvinner når vi ferdig. Det som vanlig jo å klippe vekk kanskje start og slutt og så videre. I mitt eksempel skal jeg vise at jeg tar vekk slutten, så da klikker jeg et sted på linje her oppe på toppen, og så trykker jeg på play for å høre. Ferdig med opptaket mitt. Jeg kan nå enten, og der det jo ferdig med opptaket mitt. Så her det om å jobbe seg inn på å finne hvor man ønsker å få det. Det ikke dette så veldig viktig for å... Så hvis jeg sier at resten av denne videoen derfra ut skal ikke være med, så da kan jeg ta og dra bortover her, og så tror du egentlig at du skal trykke på noe mer, men det holder nå med å gå på toppen her og trykke bruk. Hvis du ønsker å ta den vekk igjen, så drar du den bare tilbake, så kan det jo være at sekvenser i videoen, for eksempel at jeg ville ha vekk dette, og jeg ville hatt vekk dette som var resten av filmen, jeg må også trykke i selve ruta her, så kan man gå inn og høre på hvordan dette her blir senest ut. Og den vil automatisk slutte når han kommer av det grå. Så på selve visningsavspillingen på hvordan det ser ut i virkeligheten, så kan du trykke her. Legge meg et bilde, trykke på det og trykke sett inn. Og som du så, så bare hoppa han over dette her, så du kan på en måte kvalitetssikre opptaket ditt før du går til det endelige og lager filmen. Og da trykker du her oppe på bruk. Og nå tar det litt tid mens denne videoen rendres, og jeg trykker her på OK. Du kan nå se prosentvis at den jobber med videoen og holder på å rendre sluttproduktet og gjøre det klart for å publisere det. Og etter litt tid nå videoen min klar. Så nå skal jeg vise hvordan du deler denne. Da kan jeg trykke her bort med del med meg, eller jeg går her på del i dette tilfellet. Trykker på del, og da åpnes denne ruta. Jeg må definere hvem som skal kunne se den, og da går jeg her på hvem kan ha tilgang til denne videoen, og så trykker jeg endre. Og da det i utgangspunktet en lås på her at den bare tilgjengelig for meg selv. Så jeg trykker på endre, og her får jeg flere muligheter. For min del så vil det da være her at bare personer som har fått lenken av meg på Høgskolen i Østfold vil kunne se den. Hvis jeg trykker den her, så vil alle i Panopto på Høgskolen i Østfold kunne se den. Her vil jeg kunne legge ut en video som mulig å søke opp på Google for eksempel, eller offentlig ikke oppført. Når jeg legger inn videoer i mine kurs, så pleier jeg å bruke denne offentlig ikke oppført, fordi at ofte så befinner studentene mine seg utenfor Høgskolen i Østfold, eller hvis du student, så ofte sensor kanskje på utsiden av Høgskolen i Østfold. Så jeg velger den offentlig ikke oppført, og nå får du flere muligheter. Du kan få en lenke, da klikker du her
på kopier länke. Och då har jag kopierat länken på utklippstavlan med och för att bara se hur det ser ut så kan jag gå in i en ny fana här och ta kontroll V och så limar jag in och så får jag upp denna videon. Och bara för att visa hur det ser ut för brukaren av videon så trycker jag här på play. I denne videoen skal jeg vise hvordan du setter inn et bilde i Word. Jeg trykker på skillekortet sett inn, og... Så det spørsmålet som viktig da, skjermen eller personen. Her borte har jeg en mulighet til å bytte, eller jeg kan også trykke her på gå ut i fullskjermsmodus. Og igjen så kan jeg da bytte mellom hva som skal være mest viktig. Hvis jeg ønsker her, så det bare personen, eller motsatt. Ofte så bruker jeg denne kombon, for jeg har ofte stor nok skjerm likevel, men hvis du på en håndholdt device, som en telefon for eksempel, så kan det hende at du velger en av disse her. Jeg vil også vise alternativet Bygg inn, som en såkalt iframe. Så hvis jeg kopierer den såkalte innbyggningskoden her nede, trykker på den, så kan jeg ta med den for eksempel inn i Canvas, går inn og oppretter en side under en modul ved å trykke på plussen her, velger her kjapt en side, oppsett, og så kaller jeg den her video, og så trykker jeg på legg til punkt, så går jeg inn på denne siden jeg akkurat opprettet i Canvas, og går inn på rediger. Her det jo vanlig teksteditor, som jeg kan skrive tekst, men jeg kan også gå inn på denne knappen som HTML-kode, gå inn, gå på neste linje her, ta kontroll V for å lime inn, og så kan jeg gå tilbake og se hvordan det ser ut, og så kan jeg lagre. Nå har jeg embedda et videovindu, slik at de som skal se på det kan trykke her på play inne i Canvas, eller en annen webtjeneste, og trykke på play. Stockbilder, og så videre, og så har jeg filmen embedda inn her i Canvas.